inn I en venstresving fra grus over på asfalt, over et lite hopp, opp I tredje gir, inn I en ny 90 grader, ganske trang venstre, banen veldig smal, oppover en bakke med masse akselerasjon, putter på andre, tredje, fjerde gir, lang, lang høyresving med veldig hard nedbremsing, inn I en ny 90 grader på toppen, som banens høyeste punkt, ut på grusen, inn på et lite asfaltområde, og mer av å få på høyest mulig gir for å få farten nedover her, sånn hvor det går kjempefort. Topphastighet nesten 200 kilometer ut på grusen, og viktig her å kunne få hastigheten ned, holde innerspor, hjelper til litt med håndbrekket for å få rumpa ut og balanse I bilen. Veldig trang og ganske bra feste på grusen, men viktig å holde idealsporet. Ut på start og mål, en høyre sving som avslutter hele med som klipper. And I tried to go on the inside and suddenly Rusta stopped a little because he needed to brake or if he was stuck with Bermingrud. And when I went into him, Eklund hit me in the back. So it's more or less a race incident. Rusta and me and Hansen had a big fight, so I went straight to the rail and I must back off to get again. So that's a problem.